var jo makan på mas! I'm not a regular mom. I'm a cool mom. Blir det bra, Erik? Ja, drit, du. Han er dritfint å farge. Wow. Jeg kastet inn alle sokka mine sånn her. Jeg tenkte ikke på at det var kanskje ikke så smart, så de er ikke helt ren. Kanskje jeg skal kaste dem på nytt. Jeg vet ikke. Må ringe mamma igjen. Du er så god, jeg vet at vi skal samme vei. Det var noen få som gikk med budhatt. Det var de som Går det bra, Sandov? Fly inn i munnen min. Hva er problemet ditt? High five! Dette er en del. Den er en del. Alle ble så skikkelig high five. Why are you running? Gå på påske! Det er ok.
Hva har du kjøpt? Gresskar! At det så nærmere ut et trykk til den som er ikke. That boy crazy. Yes. Jeg tar det greia med meg lenge på. Fy faen. Du er en himmel på jord. Hva tror du det er? Fotball. Ja. Det var jo veldig bra. I motsetning til visse andre. Hva gjør det? Liksom. Oh my god.
Jeg skulle tatt meg en kokio. Ina? Ja? Hvordan går det? Yes! Du har aldri sett denne stillingen før, har du? Lille kød! Har du roen, Ina? Ja.